Hei, velkommen til Økonominyhetene. I dag skal jeg ha teknisk analyse av Subsea 7 og Akta. I tillegg skal vi som vanlig se nærmere på Statoil-indeksene, Brentoljen og den amerikanske dollaren mot kronen. Først skal vi se hvordan det går på Oslo Børs, og der er det blant annet full fart for i hvert fall én cruiseaksje, Trygve. Ja, altså vi hadde jo en ganske flat børs i går, og så har vi en liten pen oppgang på rundt 1% i dag, og så har vi da mye moro rundt et par aksjer. Og det er som du sier, RCL, altså Royal Caribbean Cruise Line, som er et veldig bra selskap med masse bra båter, og er kanskje verdens de er verdens nest største. Og der er kursen opp 4,5%, og den har tikket oppover over lang tid med sånn 0,25%, 0,5% mange ganger, og 1% og litt tilbake. Og i dag så slår aksjen til der med en oppgang på 4,5%, og det skyldes ikke at det har kommet noen tall fra RCL, men at Carnival, som er verdens største cruiseselskap, at de har kommet med guiding for resten av året, og de sier at prisene nå er i ferd med å sige oppover, og at de vil tjene mer enn det markedet har forventet. Det er en liten spennende ting der, og det er at tallet for siste kvartal, det er faktisk ned. Altså fortjenesten per aksje er ned i siste kvartal, men det bryr ikke markedet seg opp. Om. Altså i forhold til samme periode i fjor? Samme periode i fjor. Men det bryr ikke markedet seg noe om, og markedet sier at den guidingen, at det blir mer penger enn de hadde forventet, gjør at liksom, dette blir bra for cruiseindustrien, og så da steg også RCL. Men man skal bare være klar over det at det er mye tøffere tider der ute, og tallet i det siste kvartalet var dårligere enn samme kvartal i fjor. Men markedet, de er veldig opptatt av hva de trodde eller guidet, og hvor usikre de var, og sier at gå for cruise igjen. Men er det direkte overførbart? Kan du si at hvis det går bra for Carnival, så går det også mye bedre for RCL? Ja, nesten. Nesten. De er akkurat samme markedene. Går på de samme havnene, går ut fra Miami for Lauderdale. Og like flinke sannsynligvis. Carnival er kanskje litt tøffere, litt mer sånn litt billigere båter og litt billigere alt mulig. Det er litt kjipere. Men Carnival er verdens største og veldig flinke, og Royal Caribbean Cruise Line har kanskje verdens beste båter når du ser på hele flåten. Og så er det litt mer jålete. Men de går til samme havnene i Mexico, samme havnene nedover på Jamaica, altså de er overalt. Begge to går i Europa også, tatt masse skip over til Europa. Mest RCL kanskje, for at de tror at de får litt bedre priser i Europa. Men altså går det bra for Carnival, så går det bra for RCL også. Det er hovedbildet. Det er interessant at de sier at de klarer også å presse opp prisene mer enn de hadde sett for seg på de som bestiller i siste liten, altså billetten de selger sånn tett inntil havet. Ja, de sier det, og altså, hvis det er sant, så er husholdningene i USA, kanskje også i Europa, litt mer innstilt på å bruke penger på den type reiser og ferier. Det er ikke helt lett å forstå det når man ser på det generelle bildet for konsumentene i USA og i Europa for øvrig. Altså, det er ikke så veldig mye spanjoler som reiser på cruise når det er 20% arbeidsledighet, ikke sant? Og det er ikke så veldig mange som reiser på cruise i land hvor det er 10% ledighet heller. Men de sier det, og vi må tro på det. Og de guider høyere, de kommer da til å tjene litt mer penger enn markedet har trodd. Og Carnival, da jeg så på Carnival i dag tidlig, eller altså tidligstarten i Amerika, så var Carnival-kursen opp rundt 2%. Men da når Carnival går 2%, da går jo RCL 4%, ikke sant? Vi er liksom litt mer trigger-happy i Norge, og aktørene liker litt gøy. Så det er en god dag, veldig god dag for cruiseindustrien, fordi den meldingen kom, og så kan man kanskje være litt for forsiktig som jeg er, litt avventende, men det er veldig bra. Men det som legger en liten demper på gledene, holdt jeg på å si, midt oppi det hele, er jo da oljeprisen som er blitt noe sterkere, og også dollaren. Men det ligger jo i tallene, for de sier at de kommer til å tjene mer enn dere tror. Men likevel så sier de også da det at drivstoffkostnadene, som utgjør masse penger i cruisen, det er svære båter med 5000 passasjerer, ikke sant, som bare siger rundt hele tiden og skal av gårde fra havn til havn, og bruker masse drivstoff. Og de sier at drivstoffkostnadene kommer til å øke med 3-4% i år i forhold til i fjor, og det gjør det nok. Og det kan jo bli verre også, men det kan bli bedre. Men de sier at de varsler at de blir høyere. Men så har vi en annen liten, det er ikke så viktig selskap, for langt er så viktig som RCL, og det har vært omtatt aksjer for RCL for 500-600 millioner kroner i dag. Så her er det mye aktivitet og mye interesse. Men så har vi da litt gøy i Eisen Chemical, som jeg har snakket om mange ganger. Det er et lite selskap, går veldig dårlig, har det vanskelig. Kursen har falt over 90%, har en eier som ikke har mer penger å legge inn selv hvis selskapet trenger det. Og der er plutselig, vet du, alle de morsomme gutta. Der er liksom Fredelig og Stordalen og Tor Aksel Volleberg og alle de som skal være med på litt gøy. Og de driver og trader den aksjen rundt 2 kroner pluss eller sånn nå.
Og det litt morsomt. Hvorfor de der? Følger de hverandre, altså bjellesauer? Eller vet de noe som ikke vi vet? Eller tror de at eisen klarer å finne en løsning som andre ikke ser, og så videre? Så det sånn litt de game gutta på 20-åven brygge og sånn, det de liksom som nå i den aksjen. Ellers, blant de store tunge aksjene så har både Aker Solutions og Norsk Hydro vært blant aksjene som har markert seg positivt. Når det gjelder for Hydro som del, så var det Aluminium Corp of China som har vært ute i dag og sagt at aluminiumsetterspørselen, eller de venter at aluminiumsetterspørselen i Kina vil stige med 20% i år, og det har nok da bidratt til å løfte den aksjen, i hvert fall bidratt til å sende opp Alcoa i USA i førhandelen tidligere. Men hovedvekten, eller dragkraften som har kommet på Oslo Børs i dag, altså det tross alt bare på 1%, da skal ikke liksom ta av helt heller, og det omtrent samme kursnivå som det var ved årsskiftet. Men hovedtriggeren egentlig at oljeprisen opp igjen. Altså nå ligger oljeprisen plutselig på 81 til $82 på fat, over liksom de 78-79 som var for et par dager siden, og det nok til å få Statoil opp 1%, og da har Oslo Børs opp 1%, og så det en del andre store selskaper som Hydro eller Seadrill eller de store aksjene, de også opp rundt 0,5% til 1%. Men uten at oljeprisen hadde ligget i intervallet 81 til $82 på fat, så tror jeg ikke at Oslo Børs hadde gått så veldig mye, for det såpass mye usikkerhet i aksjene. Og RCL alene kan ikke dra den opp i det hele tatt, og heller ikke de andre aksjene. Men så skal vi se hvordan det går på børsen. Ta med oss oljeprisen da, som Trygve var inne på. Her ser vi altså på Brenten med levering i mai, opp 0,25%, står i $8,70 per fat. Dagsomsetningen, den har nå kommet opp i overkant av 4,6 milliarder kroner. Ja, det var vinner- og taperlisten så langt. Nå skal vi til den nye amerikanske helsereformen som ble vedtatt natt til søndag. Vi skal få litt mer om hva det betyr for farmasibransjen. The healthcare reform bill that the U.S. House of Representatives passed over the weekend will likely provide a good long-term prognosis for the pharmaceutical industry, according to analysts. Standard & Poor's Herman Saflis. Primarily, they're going to have 32 million more people in their overall market. That's coming from the fact that the government is going to provide subsidies for individuals to purchase healthcare insurance and Medicare and prescription drug coverage. The U.S. government will not impose drug price caps, and there will also be no change in the length of drug patents. But the deal is complex, and the industry will have to pay fees starting at $2.5 billion beginning next year, rising to more than $4 billion by 2018, and provide discounts to help ensure Medicare coverage. However, the bill takes away a lot of the uncertainty regarding what healthcare reform could cost the drug industry, and many of the stocks moved higher on the news. Nevertheless, Societe Generale economist Stephen Gallagher remains cautious. It has done little or nothing to control some of the cost. And I think before we start running up some of these stocks, we ought to be looking at that, what the future will be to do cost containment. President Obama is expected to sign the healthcare reform bill later this week. It will then face a package of fixes by the Senate. Bobby Rebell, Reuters, New York. Ja, skal vi begynne med Brent-oljen, skal vi se også på indeksene og dollaren. Som vi ser her for Brenten, så den i overkant av $80 igjen. Har vært opp mot det her nivået som ligger rett i overkant her på 82, men foreløpig så slår den da mellom 80 og 82. Brudd opp gjennom 82 vil være liksom det avgjørende signalet på at den skal videre, og da $85 innen rekkevidde, og litt lenger frem i den stigende trenden.